Men det første inne i Sandefjord, så går det ikke an å reise til Tromsø uten å fortelle om hvalfangerne. Det var jo et barskt folkeferd som virkelig dessverre er dødd ut. Og det er jo ikke noe mer hvalfangst nedover her, men det er jo i Nord-Norge enda det. Litt grann. Men det var på vei nedover til isen, så var det jo tøffe de karene, så de festa jo litt. Og så var de så uheldige at det datt en mann over bord. Og ja, de oppdaga noe etter hvert, da, så de savna en mann i den flokken. Så de fikk snudd koka og fant den etter en god del timer. Og da de fikk kalla han om bord, da, og så spurte de at er du tenkt deg av Karl når du så koka forsvant i det fjerne? Nei, sa Karl, du vet. Da sa jeg til meg sjøl. Du, Karl, så dårlig hummer har du vel aldri vært i før.